Når tydningen kom, så Jesus bare kunne putte det rett inn.
så du kunne lande. Yes. Og det hender noen ganger at han ikke gjør det sånn som vi pleier, og det må vi ha rom for. Og det er så spennende å se det, at det skjer så mye som vi ikke har noen mal på. Du kan ikke ha 8 punkter til hvordan ha et vellykka åndsliv eller noe sånt, og det funker ikke i det hele tatt, for da plutselig så bare snur det hele ånd rundt, og så bare sier, nei, vi kaster den læreboka, så gjør vi noe annet. Så det er en spennende vandring, absolutt. Ja. Kjære Jesus, må du hjelpe meg her, da. Ja, altså, jeg kan ikke reglene. Jeg burde sikkert sagt det litt mer hellig, men jeg klarer ikke det. Jeg har lært det en gang, men det er godt over. Jeg tror det er veldig viktig å være ekte, uten å være flåset, uten å være... Men for Jesus er hellig, og han er veldig hellig, ja. Han er så hellig at det nesten skjelver, men likevel så har han valgt å bo i oss. Og vi får lov å være oss selv. Vi skal ikke være kopier av noen, og det er veldig godt, for det klarer jeg ikke. Det klarer jeg ikke. Så vi tar det sammen da, skal vi se. Jo! Det var det. Halleluja. Jesus er bare så utrolig god. Han er fantastisk. Og det som er så herlig er at jeg har opplevd noe nytt jeg også. For jeg har opplevd også nye nådegaver og ting som kommer, som popper opp, og som jeg ikke har vært i før. Og det er altså en frukt av det å være på disse helgene. Ja, jeg preker, men du verden, og jeg tar til meg, ja. Jeg lærer av dere, skjønner du. Hvis ikke du visste det, så bare jeg smetter tak i alt dere har for å lære meg. Så vi lærer hverandre. Men i hvert fall så har det vært sånn at nå siste runden nå hjemme da, altså jeg har vært hjemme faktisk ganske lenge i forhold til hva jeg pleier å være. Og i denne perioden, så plutselig så har jeg oppdaget at han har forberedt meg for denne helgen her, ved at ansiktene deres har plutselig poppet opp på netthinna mi. Og det var litt, altså det er jo greit at jeg skal være sammen med dere hele helgen, men jeg har vært sammen med dere mye lenger, altså. Og ansiktene deres har liksom på en måte bare, i bønn da, så har ansiktene deres bare poppet opp, så jeg var så nysgjerrig når det var nye ansikter, så tenkte jeg, kom jeg til å kjenne dem igjen? Men ja, og hvordan Jesus har bare på en måte sagt liksom, nå må du be for den, og så må du be for den, og så må du se på henne, og henne er jeg så glad i. Og se på han, han er så fantastisk. Og så har jeg kjent at hvordan den hellige han bare har hele tiden minnet meg på dere da. Sånn at fokuset skulle ikke være på hva jeg hadde å gi, men hva dere er her. Fordi at dere er så utrolig spesielle for Jesus. Dere er så unike. Dere er så verdifulle. Dere er så utvalgte og dyrbare. At jeg greier ikke å finne norske ord for det, altså. Jeg klarer det ikke. For det er akkurat som jeg kan kjenne Guds hjerteslag for hver eneste en her. Og jeg skulle ønske at vi klarte å ta imot når vi hørte sånne ting. For det er på linje med Bibelen. Bibelen sier det, at det er sånn. Og jeg sier ikke det fordi at Bibelen sier det, men fordi jeg kjenner Jesus, bare hans hjerte. Han peker på hver og en av dere, og jeg sier, vet du hva? Og så kjenner jeg også på noen av dere, så kjenner jeg en sånn... Nei, lov å si det, ja. Ja, jeg er i dag. Jeg kjenner på et raseri. Jeg kjenner på et sånt utrolig sinne. Fordi at jeg kjenner at den hellige ånd peker på at djevelen har herjet så mye med sitt folk. Han har herjet så mye. Han har stjert gleden, han har stjert fred, han har stjert frimodighet, han har stjert helse. Han har stjert alt det som Jesus døde for at vi skulle få. Han har organisert menigheten. Han har brukt oss til å ødelegge hverandre. Han har herjet og slakta for foten. Og da kjenner jeg på et sånt utrolig raseri inni meg. Og det du skal
er ikke deg jeg sinna på, det er et djevelen, altså, bare så du vet det. Altså, det, jeg er ikke noe sånn som flyr og leiter etter djevelen, for jeg har jo gidder ikke å ha noe med han å gjøre. Men akkurat denne helgen, så kjenner jeg at jeg eiter han med sinne. Nå er det bra. Sett folket mitt fri. Nå er det nok. Nå skal vi være ute i frihet. Vi skal ikke tilbe i lenker. Vi skal ut i frihet og gjøre det jeg som har kalt oss til å gjøre. Nå er det nok. Og i tillegg, så må jeg få lov til å si det første ærgang og bare svinge slepet her. Jeg er så møkk lei av bare ord. Jeg er så lei av alle disse fine frasene og floksene og alt dette her som vi har, som vi på en måte har innlært i denne gjengen. I det øyeblikket jeg ser for så høy med Gud elsket verden, hva sier du da? Kan du resten? For verden som tror ikke som går fortapt, men har evig liv. Ja, ja. Ikke sant? Altså, med en gang, boom, så er det der. Og så fort jeg sier et eller annet annet som har med en eller annen, hvis jeg sier, la oss si det i øyeblikket, jeg sier, halleluja! Amen. Prise Gud! Ja. Og det er jo herlig! Det er jo det! Og så har vi predikanter som sier, får jeg dammen? Har jeg dammen her? Har vi ikke noe halleluja her? Og så skal vi skvise ut et... Ja, men vi skal ta ammen nå! Ja, det der var for dårlig! Ett til! Og så... Men det skal jo komme herfra! Herfra! Fra vårt indre så skal det komme... Det skal springe ut herfra! Det skal komme tytende ut! Og det er sånn, jeg er ikke noe ammen og halleluja menneske, men du verden, jeg begynte å si ammen og halleluja det siste, jeg skjønner ikke hva som skjer da! For at det er noe inni her! Så da var det sånn der, amen! Da skal det ikke være sånn der, ja, amen, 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 leven er stygg, amen. Altså, slutt å bare si alle disse ordene. Slutt å sitere salme etter salme uten å lese punktum og utropstegn og kommer og alle disse her tingene. Vi må la ordet bli levende. Amen. La ordet bli levende. Og jeg satt og tenkte på det, så tenkte kjære Gud, tenkte jeg på det der bildet som for deg som har Facebook, da, så er det sånn arrangementsinvitasjon. Og da har jeg da bildet av Bibelen, og så ut liksom på en måte av den der litt sånn gjennomsiktet, så ser du ansiktet til Jesus. Og så står det om den gjør levende. Er ikke det sånn? Ja, det er det, ja. Jeg må bare sjekke. Ordet slår hjert. Ånden gjør levende. Sant? Ånden gjør levende. Og det er noe med det jeg satt her og tenkte. Igjen da, tenkte jeg, åh. Alle disse ordene. Altså, bok etter bok, og preken etter preken, og sang etter sang, ord etter ord. Og hvor er vi? På samme sted som vi var i fjor. På samme sted som vi var for 5 år siden. Vi hører på preken etter preken, vi er på konferanse etter konferanse. Åh, det var så herlig. Åh, det var så fantastisk. Enda flere ord, vi stapper inn i bakhuet. Ja da. Men det er ikke noe, det... Ja, er det bare meg? Kjære Jesus. Vi tør ikke å si. Dere har lov å si det her, for her er det frit, for dere kan være en annen. I ballene er det frit. Ja. Amen. Yes. Ja. Her er det lov å si alt, til og med Abba. Til og med hvis du har et Abba-rykk, så du kan ha det gamle typen, den nye typen jeg aner. Det er bare Abba-rykk. Men du slipper det løs hvis det dukker opp. Men så var jeg sånn som tenkte, kjære Jesus, jeg skulle så ønske at alle disse her bokstavene kunne liksom få litt kjøtt på seg. Kunne liksom få litt mer
Bibelen er ikke bare ord. Det er ikke bare ord. Det er en kraft. Det er levende. Det er ikke noe som bare er skrevet ned. Ja, mennesker har skrevet, men det er skrevet drevet av den hellige ånd. Og da er det levende. Det er da det er levende. Fullstendig. Kjære Jesus. Og du vet at da vet du, når vi begynte å snakke om at liksom skulle liksom, jeg så jo for meg da. Altså jeg ser så mye rart. Så jeg så for meg en haug med bokstaver. Strødd rundt. Tørre pinner av noe sånne der, sånne sitater og ting og tang som alle jobber i vei. Og inkludert meg selv. Og det vet du, og jeg tenkte, gule land også så tørt. Også så nitrist. Men du vet, da tror jeg kanskje noen av dere bibelsprengte folk har skjønt hvor jeg skal her. Vi kan bare se. Takk, Jesus. Vi skal til. Til. Ha. Hvis jeg bare husker hvor jeg er her selv, sånn. Bare sikker først. Jeg vet ikke, jeg driver alltid av sånn blad feil, ja. Som jeg rettet på det, for jeg snakket med en som hadde sett på disse videoene mine på YouTube. Og så sa hun, jeg synes det er så morsomt at du aldri finner frem i den bibelen. Aldri! Du husker jo aldri hvor du står det. Ja, men det er en grunn til det. For bibelen, den ble ikke skrivet i kapitler og vers. Så jeg kutter ut alle taler, ja, når jeg reiser. Da bare ser jeg bokstaver. Jeg ser ikke helt. Yes. 37. Her står det i min overskrift, og så står det en bal full av tørre bein. Det spørs litt hva slags bibel du har, men det står noen steder, så står det de tørre bena i dalen og alle dager. Man ser tørt er det. Veldig tørt. Jeg så for meg liksom hvordan på en måte disse her, alle disse hundrevis, kanskje tusenvis av prekerne som vi har liggende strømt inne i hjernen et eller annet sted, som på en måte ikke har fått liv i oss. Det har kanskje vært der og da, så har det vært sånn gripet tak i oss, og det har liksom, men så har det på et eller annet vis, så har det mistet liksom kraften sin, det har mistet noe, så det ligger liksom bare der. Og så står det da her i Ezekiel 37, så står det da, Herrens hånd kom over meg og førte meg ved Herrens ånd ut og satte meg ned midt i dalen. Den var full av ben. Så hvis du nå kan se for deg tørre bokstaver i stedet, så er jeg veldig fornøyd. Han førte meg rundt omkring dem. Og se, de lå der i store mengder utover dalen. Og de var helt tørre. Han sa til meg, menneskesønn, skal disse benene bli levende? Jeg svarte, Herre, Herre, du vet det. Da sa han til meg, profeter om disse benene, og si til dem, dere tørre ben, hør Herrens ord. Så sier Herren til disse benene, se, jeg lar det komme ånd i dere, og dere skal bli levende. Jeg vil legge sener på dere, og la det komme kjøtt på dere, og dekke dere med hud, og gi ånd i dere, og dere skal bli levende, og dere skal kjenne at jeg er Herren. Og så begynner det å skje ting. Det begynner å skje ting når et menneske begynner å lyde Gud. Når et menneske først begynner å lytte til hva Guds ånd sier, og så begynner å handle på det. Vi har hørt alt for mye uten at vi har på en måte hatt noen mulighet til å handle på det. For dette er som dette med såmannen, ikke sant? Som er ute og sådde da, og så ble det jo kvært da, både her og der, og diverse. Men du vet at det, vi har kraft i vår munn til å tale liv og død. Yes. Og alt det som er sådd i oss, det står vi skal ikke vende tomt tilbake. Guds ord vender aldri tomt tilbake. Men det utretter det det er sendt til. Og derfor, så er det nå, igjen, så føler jeg akkurat som på en
menneskebarn. Tal! Profeter! Det betyr ikke at du er profet, altså. Jeg beklager. Hvis du tenkte at du skulle bli profet av det der. Nei, unnskyld, ja. Det er bare man har en setning her, og der er man ikke profet. Det er ikke noe tørre tid. Det var en feil sving. Rygg tilbake. Profeter, det betyr at du skal tale Guds ord utover disse tilstandene som vi er i. Den som taler, han taler som Guds ord. Og når vi begynner å tale og uttale det som Gud sier, over det vi allerede har fått, så begynner vi å vanne. Så begynner vi å gjørsle. Så begynner vi å få liv i dette her som ligger der, planta ned i hver eneste en. Det står jo det at ordet, det er jo iplanta i oss det. Vi har det. Og så har vi påfyll på påfyll på påfyll på påfyll. Og det er jo helt utrolig hvordan vi er så, noen ganger så, vi kan altså så mye. Og da lurer jeg i mitt eget liv, jeg må bare gå på meg selv, jeg kjenner ikke dere jeg er, men altså jeg tenker, hvor i all verdens navn er frukten av alt det jeg har trøkt inn i denne knallen da? Jeg leser opp og ned om eventet, jeg leser bøker om evangelisering, og om profetering, og om bønn, og om helbredelse, og jeg leser opp og ned. Altså jeg har lest så mye bøker i mitt korte kristenliv, altså kort i forhold til det som har født inn i da. Ja, jeg begynner å bli voksen, ja. Og jeg tenker at hvor mange bøker skal jeg lese før jeg begynner å bevege meg? Hvor lenge skal jeg sitte på skolebenken og utdanne meg til et eller annet uten å ha praksis? Det er jo klart det at hvis du skal utdanne deg til et yrke, la oss si du skal bli snekker da. Du kan jo ikke sitte der bare og lese bøker. Du må jo få tak i en planke i det minste. Det pleier å hjelpe. Du har ikke bygd et hus uten det. Skal du være sykepleier da, skal du sitte og tenke, jeg skal sette sprøyte. Så cirka der, ja, ikke sant? Men ikke ta i et menneske. Det går ikke an med. Og hvorfor tror vi det er sånn med Guds ord, at det er bare sånn, kom on, så skal det liksom, tjong. Guds ord har så mye sprengkraft i seg. At det skremmer oss, tror jeg. Jeg tror vi blir redde fordi det utfordrer oss til å gå ut av komfortzonen, til å bevege oss ut av noe som ikke er trygt for oss da. Men han kaller oss til å gå ut. Han kaller oss alltid til å gå ut. Ut, kom lenger ut. Ut av komfortzonen, kom. Og så er det jo at det er så fantastisk, fordi at vi har jo hatt en sånn herlig kultur. Den har jeg allerede fått under huden da. Den har jeg jo fått, altså det, og jeg tenkte, jeg trodde det var sånn, jeg. Fordi at da de innsatte meg som evangelist, så tenkte jeg, ok, jo vel, da har jeg redd med at jeg skal vinne liksom alle sammen. Det er min jobb. Jeg skal vinne alle i hele byen. Og alle da nå i hele mor. Det er liksom, det er mitt lodd i livet. Jeg skal vinne alle mennesker. Jeg skal ikke kunne gå inn på en restaurant eller noen ting, uten å vinne i hvert fall halve butikken. Det er en elendig evangelist. Ja. For ordet har faktisk blitt forkynt på en sånn måte. At liksom, wow, en evangelist. Nå skal det bli orden i sakene nå. Nå skal alle bli frelst nå. Det er bare, vi tilkaller bare en evangelist. Det er så fint. Så slipper vi. Men er du klar over hva det står i Bibelen egentlig? Eller har du bare lest det sånn? Kjapt igjennom bibelleseplanen din. Check, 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 check. Det står faktisk av Gud han satte i menigheten. Ja. Både apostler og profeter og hyrder og lærere og evangelister. Til å gjøre hva?
Utrustet. Ah, du kan boka, ja. For å utruste hvem? De hellige. De hellige, og hvem er det? Alle de andre. Så hva kan jeg si? Jeg er vanligst, nå kan det gå. Altså, vi må jo lese det som står der. Vi må jo la våre ånden gjøre bokstaven levende. Alle disse gavene er satt i menigheten. Ikke på gata. De er satt i menigheten for å dyktiggjøre, utruste, istandsette de hellige til å gå ut og gjøre disse tingene. Ja. Så kort fortalt, som på godt bygdenorsk, så er min oppgave å sparke deg i baken. Du får et halleluja på den. Ansvarsfraskrivelse andre veien, for vi driver jo av å gå fra grøft til grøft, og vet du, det er helt tåpelig. Vi må holde oss midt på veien. Det er jo sånn at vi skal gjøre disipler. Det betyr at jeg skal gjøre det jeg lærer. Så det betyr at min oppgave, det er ikke bare å stå her og prate om å nå mennesker. Og så har jeg det, så er det fin teori. Og så sier, nå skal dere gå og gjøre det. Jeg må jo gjøre det selv. Og så kan jeg dele det jeg oppdager. Og så kan jeg si, bli med meg. Bli med meg. Og så går vi sammen. Og så kan jeg lære deg. Så det betyr ikke at da at du er evangelist, skjønner du til å forslippe det å være evangelist. Du skal i hvert fall få lov å gjøre de gjerningene som Bibelen sier. Ordet har slått ihjel så mye. Det har slått ihjel frimodigheten til mennesker. Det har satt mennesker i bås. Det har gjort sånn. Når det har blitt brukt feil, at mennesker har tenkt, nei, men jeg kan ikke gå, jeg er jo ikke brukelig, jeg kan liksom, jeg kan ikke preke på ingenting, men jeg skal fortelle deg, når jeg går ut, dersom Jesus sender meg, jeg preker ikke det helt tatt, jeg preker ikke, ikke når jeg møter mennesker. Menneskene jeg møter, da, jeg må gå ut fra hva de jeg møter. De har ikke vokst opp med det at Guds ord faktisk er en troverdig kilde, i det hele tatt. De tenker ikke på Guds ord som en troverdig kilde. Og vi siterer Bibelen, opp og ned med minstene. Ja, ja, men Guds ord sier, og Guds ord sier, og ja, de gjør det. Men for dem, så er det ikke det en troverdig kilde i det hele tatt. For de tror ganske enkelt at Bibelen, den er skrivet av mennesker for å holde mennesker nede. Det er det de tror. Og når jeg kommer da og siterer fra Bibelen, så tror de at jeg kommer for å undersøke dem. Så når jeg møter mennesker, om jeg sier litt av, sånn som jeg gjør, så finner jeg ut hva de er opptatt av. Og så får jeg dem til å begynne å snakke om det. Du vil ikke tro hvor mange samtaler jeg har hatt om jakt. Kjære Jesus, ja. Jeg er gift med en jeger, så. Altså, det er jo så greit at jeg har hatt samtaler med han, men altså alle de andre. Og du vet, hvis jeg bare hadde kommet akkurat der, men så sto jeg der, da sto jeg akkurat den veien, og da gikk dyret akkurat bort der. Og så var det liksom, hvis jeg hadde vært over det høydedraget der, for da, og så kom bikkja der, og så... Ja, ok, ja. Og så heldigvis så har jeg jo, i og med at jeg liksom har følget litt mer, så har jeg jo fått med meg litt, da. Så jeg begynner å spørre, hva slags bikkja har du? Har du trenet den godt? Ja. Har du mistet ham på los flere ganger, og da bare, åh, er du interessert? Og jeg er ikke sånn, kan det jo ikke bære, jeg bare putter inn en setning her, og tenker, dette kan jeg liksom, yes, ja. Og så hvis jeg kommer over dette her, hvor jeg liksom litt
sånn der, litt sånn med våpen og sånn, så setter jeg opp mitt store blå blikk og bare, de er litt tunge, de våpnene. Og så, men jeg synes sånn våpen og de er litt sånn skummelt. Jeg har jo masse våpen i skapet hjemme. Det er best når de er i skapet, jeg tar ikke det med. Jeg gjør det ikke. Absolutt ikke. Og da, men vi skal forklare det, dette jenta, vi skal forsøke, skjønner jeg, men det er ikke farlig. Og da er det jo med den, vet du. Og da kan jeg si, vet du, at jeg er egentlig litt sånn. Ja, og så plutselig så er vi, og så tenker jeg, ja, men skal vi snakke om sånn, skal vi ikke snakke om Gud da? De åpner seg, skjønner du? Ja. Når du viser interesse for deres liv, det de er opptatt av, så åpner de seg. Og setter en stund, så spør de kanskje, ja, hva jobber du med? Eller, ja, liksom, har du noe hobby? Hvilke bok har du lest det siste? Liksom, ja. Og så plutselig så er samtalen i gang. Og så bygger du tillit. Og så er det bedre å vinne dem en og en enn skarer. Du rår ikke med dem, men likevel, det er så mange. Det er altså min oppgave, og sånn har jeg det. Jeg greier mot kraft, og jeg har bare to hofter, pleier jeg å si. Men det er... Dette er ordet som vi hele tiden hamrer og hamrer og hamrer på, og mye av det tror vi ikke på selv en gang. Vi må la det få kjapt på seg. Vi må være ordet. Ordet ble kjød og tok bolig i barnehagen. Ordet på to bein. Jesus elsker deg. Fint, men jeg er sulten. Jesus elsker deg. Ja, jeg er sulten. Jesus elsker deg. Jeg er sulten. Ja, men jeg kan ikke spise. Jeg elsker deg. Altså, jeg skal ha mat. Jeg er sulten. Altså, hva gjør du? Du går, og driver opp og preker til sultne folk er helt håpløst. Du må gi dem mat først. Men det her med dette, alt for lenge så har vi liksom på en måte stolet på og klamret oss til disse ordene og ordene og ordene. Jeg sier ikke at du ikke skal forkynne Guds ord. For det skal du. For de har slagkraft, det slår rett inn i menneskers liv, og det er det som skaper, og det er det som føder på ny. Ja. Så det er ikke noe sånn at du skal la det være. Men vent. Jeg synes som ungdommene, de har sånne der, en del sånne ting som på en måte... De ser ikke på nett og sånn, altså nei, jeg er jo mamma til ungdom, så da... og det er noe som, hvor det sier, altså, hvor det står på teksten, så står det wait for it, wait for it, wait for it, altså vent på det, vent på det, vent på det, og du sitter der og kikker på den der skjæren og tenker, vent på hva da, vent på hva da, og plutselig føler du så opp bare, så skvetter du til, for da kommer poenget, hjelp, der var det! Og noen ganger kan være skummelt, andre ganger kan være veldig gøy, men det her med det at, du må på en måte våge å vente på det. Vente på muligheten. Vente på at han skal komme. Vente på det her at det er naturlig å komme med Guds ord. Og når det ordet slår inn i ånd, så skaper det det som det er synd for. Amen. Ordet ble kjød og tok bolig blant oss. Og vi så hans herlighet. Jeg vil se hans herlighet. Hva er det? Det er det vi opplever her i badagen, vet du. Vi ser at Jesus kommer med sin herlighet. Og ordet som er sådd i oss blir levende. Ordet som du har der inne blir vannet av at du lar hans herlighet få lov til å skylle over deg. Og kan du si når folk sitter på en buss i timesvis? Det er jo tørst. Og Jesus elsker deg.
hungrer etter å møte ham. Derfor er det en besøkelsestid her og flere andre steder. Fordi det kommer mennesker som er villige til å tilbe ham i ånd og sannhet, og ikke bare som ord som høres fine ut, men som ekte ord, hvor vi mener det fra bånd av hjertet. At vi kaster alle regler, vi kaster alle rutiner, vi kaster alt vi kan og vi vet, og vi bare tilber ham i ånd og i sannhet. Og da begynner det å spire i oss alle løftene, alle de ord som har blitt sagt og profetert, de kommer bare opp til overflata. Og så kommer han og så sier han, husker du det? Husker du det jeg sa der? Husker du det? Vet du, ordet sier det, ordet sier det, ordet sier det, ordet sier det. Og da er det ikke bare ord lenger. Da er det ord som gir liv. Det er det jeg ønsker meg for denne helgen her. Jeg ønsker at alt det som er planta i deg og i meg da, selvfølgelig, jeg skal ha min del der, for jeg er sulten. Du bare er med. Men det var jo igjen en liten sidespor, Sofie, som holder deg på matta. Jeg vil at den hellige ånd skal få så mye rom i den enkelte som han vil. Sånn at ordet skal bli levende for deg og utrette det det er sendt for. Om det er ord om legedom, som du har hørt i årevis, kanskje du har hele kjøkkenveggen full av skriftsteder. Løftene om frihet, løftene, alle de tingene som han har sagt til deg opp mellom, så lurer på, når her? Når da? Jeg tror at jeg hører fra Gud litt innimellom. Og jeg følte det i hjertet mitt når han la ned i meg tittelen for denne helgen her. At det er det han ønsker å gjøre denne helgen. Det er hans agenda, det er hans mål. At ordet ikke bare skal være ord. Dette skal ikke bare være enda en helg. Enda en møteserie, konferanse. Enda et møte. Men ordet skal få lov til virkelig å slå rot. Så vi får et grunnfestet sinn. Og vi får lov å kjenne at vi står solid uansett hva vi består med. Og måten du tar imot på, det driver meg ikke noe om. Du må gjerne ligge strødd her så mye du vil. Det er helt fantastisk. Vi elsker det. Men en ting. For deg som ikke er vant til å være i disse her settingene som vi er i, da. For det er forskjellig hvordan man gjør det på forskjellige steder. Når Gud møter deg, så la ham få lov å holde tak i deg så lenge som han vil. For sånn som her, når vi ber for mennesker som faller i den hellige ånd, da. Når Gud rører ved dem og putter inn ting, så du skal vite det at i det øyeblikket de menneskene faller, det er i det øyeblikket det begynner. Du har kanskje sett masse sånne møter og sånt, hvor de liksom går bort og sier feir, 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 feir. Det er helt fantastisk, det er herlig, det er nydelig det. Og så faller folk over ende, og de ligger der og enten ler eller gråter eller et eller annet, og så reiser de seg opp 5 minutter etterpå, og så er det ingen forandring. De er akkurat det samme. Og det tror jeg kommer av det at den hellige ånd har ikke fått lov å arbeide ferdig. Det blir på en måte avbrutt, da. Og så som her oppe på Sortland og sånn, så har vi opplevd det at vi har sittet med mennesker i 2 timer, 3 timer, etter at de har falt og gitt seg over til Jesus. Så har vi bare sittet med dem og skjermet dem. Ikke forstyrret det Jesus har gjort, men bare hatt hendene på dem og vært sammen med dem. Hvor Jesus har fått lov til å gjøre nærmest fysisk hjernekirurgi. Han ene vittnet faktisk om det, at han har opplevd det. 2 timer lå han her under Guds kraft.
var han vittne om at han fikk hjernekirurgi etterpå. Totalt. Jesus slo ned, men du verden, og han gjorde en fantastisk jobb med. Vi har sett det igjen og igjen og igjen og igjen, at hvis du lar ånden arbeide, så gjør han det. Vi var på Sortland sist, så hadde vi det at det var flere som lå strødd før møtet, men to stykker ble liggende. Og det var noe av det vakreste jeg har sett. Ikke så vant til det. Jeg vil gjerne se mer av det. At folk har vett på. Og ikke bare, åja, nei, det koster jo en tur. Jeg sier bare, Satan, så er det en predikant. Nei, det er jo alle. Men at du bare ligger. Det er så fantastisk. Rett og slett. Når du står og preker, og du ser at Jesus bare berører, helt uavhengig av hva jeg sier, så ser jeg bare hvordan Jesus jobber. Det skaper noe. Så jeg legger egentlig bare grunnlaget nå for denne helgen, egentlig gjennom denne dagen her, at jeg vil vite hva du... Jeg vil at du skal vite hva jeg har i hjertet mitt for denne helgen. Jeg har deg i hjertet mitt. Fordi den hellige han bor i meg. Jeg har deg. Jeg er ikke interessert i noe show. Jeg er ikke interessert i noe hopp og hai og fire og alt mulig sånt. Han må gjerne komme med inn. Han må komme med akkurat hva han vil. Men jeg er interessert i deg. Jeg er interessert i at Jesus skal få lov til å røre ved akkurat deg. For han har vist meg deres ansikte nå i dagens vis. Han elsker deg så inderlig. Og min store sorg ville være hvis dere reiste herifra uten å få det som Jesus har bestemt at jeg skal ha. Så vær åpne for at ordet skal bli kjød og ta bolig og bevege seg. Og det beveger seg kun i Jesu navn. Ikke ditt navn, ikke mitt navn, men kun i Jesu navn. Og så som her er det sånn at vi låser ikke noen dører. Altså, vi holder på til 2, 3 og 4 om natta om det er nødvendig. Og jeg så kan si hvis du har... Du kan en gjerne gå og legge meg når du ligger igjen. Men du blir ikke kastet ut. Her er det frihet. Og så når vi går over i det som vi såkalt kaller ettermøte nå, så vil jeg at du ikke skal være passiv. Vær så snill, og ikke vær passiv. Åh, kjære Jesus. Hvis jeg vil gi deg en klem, så håper jeg ikke at du sitter borte i et hjørne og krøller deg sammen i en ball. For det er fryktelig vanskelig for meg å gi deg en klem. Tenk da, når Jesus prøver å gi oss en klem. Når vi krøller oss sammen i fosterstilling. Det er jo så, det er flere som ler av meg, for at jeg ligger som en baby igjen når Jesus kommer. Det er sånn, jeg bare sånn, åh, kom bare alt. Jeg kan ikke tvinge deg til noe som helst, men vær så snill og ikke vær passiv. Vær så snill og ikke vær passiv. Ikke dra herifra uten å ha fått til å bare si at du er akkurat som Jakob, han bare sier at jeg slipper deg ikke. Jeg slipper deg ikke før du velsigner meg. Jeg skal ha det du har lovet meg. Jeg skal ha det. La ordet bli levende. La meg få kjenne det. La meg få lov til å få tak i det. La meg få lov til å oppleve det og erfare det. Jeg er så lei av tomme ord. Jeg er så lei av alle løfter. Jeg er så lei av alle som profeterer hytt og gevær og ingenting skjer. Jeg er så lei av det. Jeg skal ha det. Jeg skal ha det i dag. Jeg skal nå. Så ikke vente til etter møte, eller neste møte, eller noe som helst. Her kan du bare suge tak i den mellom møtene, akkurat når du vil. Og så er det lov til, hvis du kjenner at den hellige minner deg på det, så er det lov at du får lov til her å legge hendene på noen andre hvis du har lyst til det. Og bruke det du har. For mange ganger, når du gir, så får du. Når jeg prater lenge, veldig mange ord, jeg håper ikke de er tomme. Jeg har så mye jeg har lyst til å fortelle, og jeg er så glad for at jeg har liksom,
morgen og formiddag har vi full runde. Og på lørdag kveld har vi full runde, og så har vi jo egentlig ikke offisielt på lørdag og søndag, men jeg tror vi sikkert har noen full runde da. Og så, vi pleier å ha det da, vi pleier til å ha det. Altså, vi hadde jo før allerede kom i dag, så hadde vi en litt der. Vi hadde jo en liten stund her. Vi koset oss hvert her med den hellige om da. Men ikke vent til siste møte. Start nå. Så vi går over i ettermøte, så vi liker at du kommer fram. Vi liker at vi får tak i det. Hvis du står midt mellom benkeradene, så er det så tungvint når den hellige han kommer, for da spretter stolene alle veier. Og om ikke du slår deg, så kanskje noen andre. Men kom, bare gå liksom litt utpå sånn at vi får tak i det, så får lagt deg hand på deg, så vi kan bare velsigne deg. Gi Jesus en respons. Ikke meg. Ikke for å være snill med meg, liksom. Men hvis du er sulten på Jesus, så grip tak. For det er ikke noe annet måte. Dette sier jeg erfaren. Dette er ikke en teori. Dette har jeg sett, eller dette har vi sett. Far, jeg vil bare overlate dette møtet helt og holdent til den hellige ånd. Kom, hellige ånd, med ditt nærvær og blås liv i ordet. Blås liv i det ordet som er innplantet i oss, Herre. Blås liv i glørene. De som ligger der og ulmer og nesten slukner, Herre. Kom med din ild, Herre. Hvis du sørger for ilden, så skal vi sørge for ved. Vi får legge fra oss en hel masse greier, Herre. Jeg får også bare kaste fra oss alle avgudene våre. Alle offermentaliteten og helsa vår og alt dette som vi går rundt og bærer på, som vi tror er noe sånn hellig og ydmykt. Herre, hjelp oss å bare kaste alt på og bare ha et sånn svært sånn bål. Helligånds bål. Vi bare brenner opp all skam, all fordømmelse, alle skuffelser og alt sammen. La oss bare slenge det på så vi aldri kan hente det igjen. Helligånd, overtar. Overtar. Forløs din kraft midt i blant oss. Takk, Jesus. Og Herre, om vi er litt gale, så la oss være gale for deg. Herre, jeg vil ha mer. Jesus. Vi vil ha mer. Jesus. Takk, Jesus. Så jeg vil at du skal komme med litt respons nå, ikke sitte der passiv. Og så om du orker, så reis deg det minste. Vær med å bli Jesus sammen med meg.